jeg tenker er best. Men du omtaler deg selv som at du har talent som kunstsamler. Så hva innebærer det talentet? Har jeg gjort det? Du har skrevet det her. Ja. Har du glemt det? Ja, jeg har glemt det. Men jeg har klart jeg har talent som kunstsamler. Fordi jeg er villig til å bruke tid på det, og villig til å forberede meg godt. Og villig til å bruke mange liksom, følelsene mine og forestillingsevnen min. Og bruke masse tid på det. Og da har du litt talent, da, så blir det talentet ganske bra. Mm. Og så er det her fokuset på, som jeg tror veldig mange gutter, kanskje menn har kanskje litt overfokus på, så vi kan ta den, altså bare bli ferdig med det med en gang, og det er det investeringsaspektet. Det er litt sånn som med folk som skal sikkert inn i klokker. Hvis jeg kjøper en klokke her nå, som kommer til stigeverdi, hva tror du? Ikke sant? Altså, fordi om man er kanskje litt opptatt av sånn, typ, man skal finne, plassere noen penger litt smart. Ja, ja. Hva tenker du om det? Nei, jeg synes samling med klokker er veldig god. Det er veldig mange sånn naiv forestilling at du skal kjøpe noe for 100, og så skal det liksom gå opp neste år, så skal du kunne selge for 150. Mm. For det første, hvis det er så lett, så hadde jeg ikke gitt råd til noen, da hadde jeg kjøpt alt sammen selv, og solgt året etter. Mm. Så, men verden er ikke slik, og klokker er liksom sånn, det har vært helt fantastisk marked en periode, og folk, jeg driver ikke med klokker, men folk kjøper klokker, og kameraten min liksom kjøpte en klokke på Bjerke, så noen år etterpå, så var det verdt 5 000–100 000 kroner mer, som var reelt, at han kunne liksom cashe inn på det, og han hadde hatt den på seg, så han kunne få det skattfritt, men han ville ikke selge den, for det kom til å stige liksom 100 000 til. Ja. Da tenkte jeg så bare, en ting er sikkert, det markedet her kommer til å gå noe så helt jævlig i dass. Klokkemarkedet? Ja. Det er ikke noe å lure på engang. Så det... Hvorfor? Nei, jeg skal si at unike klokker, der vil jeg alltid finne et marked for det. Mm. Men nå har det steget så mye, og ting som stiger og stiger, det blir ofte justert, liksom, for det er bare tegn i tiden, at folk har mye penger, og renter er lave, og så videre. Mm. Men den troen på at markedet for stål-Rolex-klokker som du kan kjøpe for 70–80 000 kroner, og så er det annonsmarkedet for en ny klokke som er 120 eller et eller annet sånt nå. Mm. Det er bare sånn, helt sånn kontrollert luksusmarked, at tilbyderen kan produsere dobbelt så mange klokker, men de holder tilbudet akkurat på det nivået. Mm. Og de er også så jævlig smarte at selv om da etterspørselen er som det er, sikkert de kunne ha økt prisene lett med 10–20%, så gjør de ikke det. Mm. Og det er det som kjennetegner de som kan luksusmarkedet. De skjønner de greiene bedre enn noen andre. Men det er en galskap på det, for det er jo ikke noen produksjonsbegrensninger på det. Det er som å gå og kjøpe plastikbag fra Louis Vuitton, og tror du kjøper et ganske unikt produkt og elsker det, og det blir nesten solgt som det skulle vært et kunstverk. Mm. Og Louis Vuitton kan produsere 5 ganger så mange sånne bagger til neste år, hvis de ønsker det. I hvert fall dobbelt så mange, og så dobbelt så mange år etter. Så alt det er bare at i motsetning til andre forretningsfolk som tror at de skal tilpasse prisen etter etterspørselen til hver tid, så ligger det rett under på prisingen, slik at du skaper den der hysterien for å få tak i det du tenker på er liksom helt spesielle produkter. Du ser på restauranter også at noen restauranter blir veldig populære, og da setter du opp prisene for å liksom matche etterspørselen, og så plutselig spiller det, så er ingen på den restauranten. Er det litt ekvivalent inn der i kunstverden med disse trykkene, altså print, altså man tar bildet av kunstverket, og så selger man disse trykkene? Så kan man bare produseres opp i det uendelige? Ja. Men jeg kan si at noen ganger så går det alt for langt. Og i Norge så har det vært en tradisjon for at folk betaler alt for mye for litografier, at du betaler for en helt middelmodig kunstner 5 000–8 000 kroner for et litografi som er trykket i 100 eksemplarer. Så det markedet, det er det jeg sa i sted til å begynne med, også dette med edisjoner, at du kan gjøre dårlige kjøp der også. Men de kunstnerne som er smart nok til å kontrollere det markedet og levere kvalitet og ikke misbruke det, og også tar vanligvis lavere priser, det er seriøst, og det kan man ta på alvor.
Når vi inne på liksom det her med investeringsaspekt og sånt, og det, altså det jo kunstverden generelt, altså det jo en, med kunstnere, kultur og rikinger, det jo en sånn unektelig synergi, det litt sånn som det har vært med fotball og idrett og riking og sånn fotballklubber, at man kan, at de rike kan som kjøpe seg inn i eliten, at det den siste biten å få noe innpass eller respekt hos de menneskene som på en måte nesten over en selv da. Ja, ja. I samfunnet så er det sånn da, og det her skriver du litt om hvordan man som kunstkjøper da, du må forholde deg til de rikeste menneskene i verden, og da vil jeg tro på både godt og vondt, at liksom, det er mange spennende kanskje treff og muligheter, men også en økonomisk konkurranse der som er ganske røft da. Ja, ja, så i mitt tilfelle kan vi ikke konkurrere på penger. Bare på skjerm. Bare på skjerm, ja. Så jævlig charmerende. Men nei, det må konkurrere med innsats da, på andre områder. Ja. For det er jo andre kriterier, og så ser folk som har veldig mye penger og bruker kun betalte rådgivere, de får jo ofte veldig dårlige kunstsamlinger, fordi det er så forutsigbart hva de samler på. Mm. Så det er jo først når man har den der personlige touchen, som de samlerne vi nevnte, Stem Astrup og Svea også, og Tangen og flere andre veldig gode samlere i Norge, altså Selvåg og Reitan og Hoff og så videre, av Brundtland. Så det er, og de har alle personlig touch på samlingene sine, mm. og det gjør at de blir mer spennende. Men så det, som, det du sa med innpass, ikke sant, det er klart at, jeg skriver også i boken at sånn, for å liksom karakterisere dem litt sånn spøkefullt, en del av de menneskene jeg treffer på i internasjonal samtidskunst, at først så har de jobbet jævlig hardt og fått råd til å kjøpe seg et fantastisk hus eller leilighet. Mm. Og så har de jobbet enda hardere, så har de fått seg et sommerhus kanskje i Hamptons eller i Sør-Frankrike eller et eller annet, så jobber de enda hardere, så får de vinterstedet i Egerstadt eller Aspen eller et eller annet, og så jobber de enda hardere, og så får de kanskje et privatfly og tjener enda mer penger, og så en yacht, og så baller de på seg. Og så plutselig en dag så spør de seg selv, hvorfor har jeg ingen venner? Mm. Og da begynner de å samle samtidskunst. Og da får de i hvert fall mange venner som er gallerister som skal selge deg kunst. Og de inviterer deg på uendelig mange middager og fester og rundt omkring i alle mulige verdensmetropoler og også litt fjernere steder som de har nevnt i sted. Så ja, jeg tror at det er en pakke som passer veldig mange rike mennesker, at endelig så kan du være i et miljø hvor alle er hyggelige, alle er positive, alle lytter til deg, alle, du blir invitert på alle mulige rare greier, så lenge du kjøper kunst. Men slutter du å kjøpe kunst, så er det slutt på invitasjonen omtrent, altså sånn, omtrent på dagen. Ja, såpass, ja. Altså, så lenge du holder et jevnt strøm av kjøp og interesse, ja, og pleier de kontaktene, så er det som da PFN også, at da kommer du inn i disse miljøene, du får hilse på disse menneskene. Du får også, som kanskje en eldre mann, får tilgang på yngre kvinner, og hele aspektet der er vel liksom ganske tiltrekkende i seg selv, eller? Snakker du på vegne av en kollega? Ja, altså jenter eller kvinner og sånn. Det går begge veier, kan gå begge veier, men mer generelt at du kjøper deg inn ved å kjøpe kunst inn i en sånn sosial sammenheng som utad ser helt fantastisk ut, og innad også er veldig hyggelig, rett og slett. Masse flinke folk, og ja. Går det an å dra fram noen, skal si, sånn nevneverdige smågjerne, eksepsjonelle rikinger du har forholdt deg til, eller konkurrert med, eller solgt, eller kjøpt da? Har du lyst til å nevne noen? Nei. Eller er det for mye kode i disse samtidskunstmiljøene? Nei, jeg kan ikke, altså... For noen sånn ordentlig store sapater, så ingen sånn, de kunne ikke brytt seg mindre at de ble nevnt i den bitte lille podcasten, ja, sånn, ja, her da. Ja. Ja, ja, jeg er ikke så sikker på det faktisk, men altså, jeg er ikke så god på name dropping og sånn sett faktisk. Jeg er forbi det. Det er som å lure ut sånn etterretningsinformasjon ut fra en sånn agent. Jeg satt her 4 timer med Kjetil Hatlebrekke og prøvde å liksom dra ut han på noen liksom litt gode saker, men... Nei, men du vet at for spioner så er det annerledes, fordi deres varer